Hei, velkommen til denne undervisningen jeg skal ha for deg i dag. Og headingen for denne undervisningen som jeg har for deg i dag at Gud holder ikke på det onde. Faktisk så liker jeg faktisk den engelske NIV som har oversatt det til Love keeps no record of wrong. Så kjærligheten den holder ikke på, eller den holder ikke en liste over ting som du har gjort. Han skriver ikke ned på en måte alle de gale tingene du har gjort, og holder det opp imot deg. Keeps no record of wrong. Han skriver ikke på en måte ned alle de gale tingene, alle de syndene du har gjort opp gjennom livet. Det skriver han på en måte ned. Og så jeg liker egentlig den oversettelsen. Så kjærligheten gjør ikke det. Kjærligheten den skriver, den har ikke en liste over gale ting som du har gjort. Og den holder ikke den opp imot andre mennesker. Og Gud også kjærlighet, så Gud holder faktisk ikke dine synder opp imot deg. Han skriver ikke ned alle syndene dine, og så holder han det opp imot og sier at ja, du gjorde den og den synden. Den og den datoen. Gud er ikke slik. Og det noe som jeg kommer tilbake igjen til i dag, og noe som jeg kommer til å snakke om i dag. Og før jeg begynner, så la meg bare si at du kan finne mer undervisning på mine sider, Bibelundervisning, www.bibelundervisning.com. Jeg har også en YouTube-kanal som du kan finne, hvis du søker etter navnet mitt. Og for så vidt så finner du også den linken på mine sider, Bibelundervisning.com. Og du kan også laste ned podcast. Jeg har podcast som jeg stort sett hver uke, det er noen ganger som jeg har undervisning på engelsk. Så jeg får ikke gjort både undervisning på norsk og engelsk på samme uke. Så det er litt for mye for meg å gjøre. Og jeg har faktisk hatt det tema som jeg har nå på norsk, det har jeg faktisk hatt på engelsk allerede. Så det er kanskje ikke absolutt alle uker som jeg legger ut podcast. Men jeg gjør det ganske regelmessig, og på norsk gjør jeg det mer enn på engelsk, så du finner i hvert fall to-tre ganger i hvert fall i måneden. Så følg med på podcastene mine som jeg har, og du kan laste denne ned på iTunes eller på Spotify. Så jeg har det på begge steder, så du kan finne mine podcast der. Og du finner også en link da, hvis du går på mine sider, bibelundervisning.com, så finner du en link til mine podcast. Så følg gjerne med på det jeg har å undervise, og utover høsten også, så når vi er akkurat nå som jeg tar ut dette her, så er vi 2019, og utover høsten også så kommer jeg til å snakke en del ting om forskjellige ting, ha forskjellige emner, men en ting som jeg kommer til å snakke om er dette med helbredelse også. Jeg ønsker å komme inn på dette med helbredelse for ånd, sjel og legeme igjen. Og jeg kommer til å fortsette med et seminar som jeg hadde i våres, og jeg kommer til å fortsette med det utover høsten etter hvert. Jeg er en ganske opptatt mann på mange måter. Jeg har en tjeneste her ute som jeg jobber i Nord-Thailand, og jeg er med på Leder Day, og er ganske opptatt i ukedagene, eller ikke ukedagene, men i helgene faktisk. Og forsovet en del i ukedagen også. Men jeg ønsker å få det til, og så følg med utover høsten og utover neste år også, så vil jeg snakke om dette med helbredelse for ånd, sjel og legeme enda mer. Men i dag så ønsker jeg, og det skal jeg si i dag også, og det henger altså sammen med det seminaret som allerede ligger der ute på bibelundervisning.com, få med deg det, et seminar som heter Full gjenopprettelse for ånd, sjel og legeme. Og jeg vil fortsette på dette etter hvert. Men i dag så ønsker jeg å snakke om dette her med at Gud holder ikke på donen, eller han holder ikke, keeps no record of wrong. Jeg liker egentlig den engelske oversettelsen bedre. Han holder ikke det onde opp imot deg, som du har gjort, opp imot deg. Ja, vi har kanskje alle hørt dette her, at Gud er kjærlighet. I 1. Johannes 4,8 blant annet, så står det at Gud er kjærlighet. Og det står en gang til litt senere, også i 1. Johannes, at Gud er kjærlighet. Så det er hva Gud er, og jeg har hørt det mange ganger. Hvis du har vært i kristen en stund, så har du hørt det at ja, Gud er kjærlighet, Gud er god, Gud er kjærlighet. Og vi har hørt det så mange ganger. Men det er faktisk veldig mange kristne som ikke føler at det er tilfelle. At Gud er kjærlighet. Og kanskje vi kristne har vært flinke til å ikke gi det bildet av Gud også, at Gud er kjærlighet. Og jeg tenker at Gud, ja, kjærligheten har mange sider, og noen ganger så er den nesten ond.
Men i dag så ønsker jeg å holde fokus på det. Hva egentlig kjærlighet? Hva Gud? Hvem Gud egentlig? Og hva kjærligheten egentlig? Og hva betyr det egentlig at Gud kjærlighet? Hva betyr det egentlig? Og noen tror at Gud har bare, han har kjærlighet. Og at det på en måte en hans attributer, hva det heter for noe på norsk, attributes. Det på en måte en del av han, på en måte. Det den, ja, han har kjærlighet, han er snill, oppå si. Han er god, han er noen ganger så en sint, noen ganger så er han rettferdig, han er disse forskjellige tingene. Og vi tenker at ja, kjærlighet bare en av dem, på en måte. Han er rettferdig, han er hellig, han er dette her og dette her. Og så tenker vi at kjærligheten er på en måte bare en av de tingene. Men sannheten er at Gud han alle de tingene. Og noen tenker at ja, Gud han har kjærlighet. Det er det mange tror, og det trodde jeg for mange år, i mange år. At Gud han har kjærlighet, ja, det er en av hans på en måte, sider på en måte. En side ved kjærlighet side ved Gud kjærlighet. Og han på en måte viser det til meg. Og noen ganger så tenker jeg at han viste det til meg når jeg hadde oppført meg bra, og så videre. Da ville Gud vise sin kjærlighet til meg. Men jeg var en person som gikk rundt og hadde veldig mye fordømmelse. Og jeg vet ikke om du også kanskje en sånn person som går rundt og bærer på mye fordømmelse i livet ditt. Og mange har faktisk gått så langt at de er så lei av å streve. Så lei av å streve for å få til kristenlivet sitt, for å prøve å tilfredsstille Gud, tilfredsstille ham så at Gud skal elske dem tilbake. De er så lei av det, at de faktisk nærmest har gitt avkall på troen sin. Det er mange kristne som er i den, ja, kanskje er på den stien egentlig, og som kanskje lytter på denne her også, den undervisningen her. Kanskje tilfeldigvis bare har kommet inn på den. Og jeg selv har vært litt der. Da jeg satt spørsmålstegn ved Gud. Og kanskje spesielt fordi jeg har hatt erfaringer med kristne. Og kanskje også med undervisning fra kristne. Uten at jeg egentlig har sett ting selv i Bibelen. Så jeg har kanskje hatt den erfaringen med andre kristne. Og hva kristne har både oppført seg, men også hva de har undervist. Og det har fått meg til å, blant annet dette med å streve med å prøve å få det til på en måte. Prøve å elske, ja, vi må elske hverandre, og vi må prøve å gjøre dette her, og vi må prøve å få Gud til å elske oss nærmest. At du må vise at du elsker Gud, du må gå ut ut og vitne, og du må gjøre gode ting, og du må slutte å synde. Og vi har vært veldig fokus på synd. Og mange ganger så er vi veldig flinke på å finne hva som er galt, hva som er galt med oss, hva som er galt med andre mennesker. Og vi er feilsøkende. Vi er veldig flinke på det i Norge, egentlig. Å være feilsøkende. Og prøve å finne ut hva vi gjør galt, hva vi gjør feil. Og vi prøver å skrive opp en liste over hva vi gjør galt. Og kanskje ikke bare oss selv, men kanskje for andre mennesker også. At vi prøver hele tiden å finne ut hva vi gjør galt. Og hvis vi bare finner ut hva vi gjør galt, så kan vi gjøre det rette. Og du vet at vi starter egentlig på feil sted. Og det er en ting som jeg virkelig har sett. At vi starter på feil sted. Jeg sier ikke at synd er ok, jeg sier ikke det. På noen måte. Langt derifra, som Paulus sier. I Romerne 6. Skal vi synde? Det går ut og synde så mye vi vil, siden vi er ikke under loven, men under nåden. Nei, langt derifra, sier Paulus. Og jeg sier akkurat det samme. Nei, langt derifra. Hvis vi er død fra synd, hvorfor skal vi da legge oss under synd igjen? Hvorfor skal vi da ha synd som herre igjen? Synd er en realitet. Det tror jeg på. Jeg ikke en som benekter synd. På noen måte. Synd er en realitet. Og jeg ikke en som sier at det er ok å synde. Men jeg sier dette her også, at Gud elsker oss allikevel. Og Gud, han kjærlighet. Og han holder ikke på det onde. Eller han skriver ikke ned en liste over alle onde ting du har gjort. All synd du har gjort. Da holder du opp imot deg og sier at du gjorde denne synden. Så det er, og du må omvende deg fra dem før jeg på en måte kan gi min kjærlighet til deg, eller før jeg kan gi deg bønnesvar. Og det bildet er det veldig mange som har hatt.
og kanskje fremdeles har, og som jeg har hatt, at jeg måtte hele tiden tenke over hva slags synd har jeg gjort, hva slags synder har jeg gjort i de siste par ukene, eller par månedene, eller par årene. Hva slags synder har jeg gjort? Kanskje jeg har gjort en synd. Og jeg må huske på å omvende meg fra dem, jeg må huske på mine synder, og jeg må huske på å omvende meg fra mine synder. Hvis jeg ikke har omvendt meg fra mine synder, så vil kanskje ikke Gud høre mine bønner. Jeg var syk i mange år. I mange år, faktisk i nesten 10 år, så hadde jeg en sykdom som ingen lege kunne finne ut av. Jeg hadde allergier, og så videre, og jeg var tynn. Og jeg prøvde hele tiden å finne ut, hva gjør jeg feil? Hva er det som er galt? Kanskje det er noen synder jeg har gjort som jeg ikke har bekjent? Hvis jeg bare husker på å bekjenne disse syndene, så vil Gud helbrede meg. Så vil Gud høre mine bønner. Og du må huske på alle mine... Jeg har hørt folk si det, at du må liksom gå tilbake til du var barn. Til du var et barn. Og prøve å grave og prøve å finne ut av synder du gjorde. For kanskje djevelen har på en måte et eller annet... Ja, han på en måte har et stronghold i deg på en måte. Og så febrilsk så prøver man å finne ut hva gjorde jeg feil? Hva slags kald gjorde jeg? Kanskje jeg ikke har gjort opp denne synden? Og kanskje det er mennesker vi har såret som vi må for 30 år siden, som vi må gå og be om unnskyldning for noe vi gjorde for 30 år siden. Og folk kan bli nevrotiske, og jeg var nesten nevrotisk på dette her. Jeg måtte gjøre dette her. Kanskje det er på grunn av det at jeg ikke blir helbredet. Det er på grunn av det at jeg ikke Gud hører mine bønner. Og jeg var febrilsk, jeg var nevrotisk nærmest. På å finne ut hva er det jeg gjør feil. Og jeg har vært borte i mennesker som det også. Som har lurt på det, hva gjør jeg feil? Og som er nærmest nevrotisk på det. Og man graver helt tilbake igjen til kanskje barndommen. Og så må man tenke, noen tenker det at Gud er den som sier at jeg må gjøre dette her. Du finner ikke noe sted i Bibelen at Gud sier at vi må gjøre dette her. Og noen ganger så har vi denne følelsen av at Gud holder en liste opp imot oss. Og han skriver ned alle synder som vi har gjort. Og holder det opp imot oss. Og kanskje han sier at på den 5. september 2012 så gjorde du denne synden. Du baksnakket noen. Og du har ikke spørt meg om tilgivelse. Det er mange som har dette bildet av Gud. Og du har ikke spørt meg om tilgivelse for denne synden som du gjorde den 5. september 2012. At du baksnakket den og den personen. Og du må først på en måte be om tilgivelse. Hvis du ber meg om tilgivelse, så vil jeg tilgi deg. Og du må omvende deg. Og hvis ikke du gjør det, så vil ikke jeg tilgi deg. Og kanskje du tenker at Gud sier dette her også. Og jeg har til og med undervist litt om dette her, at du må be sånne bønner for at Gud skal tilgi deg. Jeg har til og med undervist det selv. Så jeg har vært der selv. Kanskje ikke akkurat så konkret som jeg, dette eksempelet er sånn, eller er en overdrivelse. Men selv dette her, det er kanskje noen som til og med har tenkt det, at jeg må gjøre det så eksakt som dette her. Så perfeksjonistisk som dette her, må jeg be. At jeg må be denne bønnen her. Du må be denne bønnen her. Gud, vær så snill, tilgi meg for denne synd som jeg har gjort. Denne synd av baksnakkelse. Jeg gjorde den 5. oktober 2012, klokka 15.13 for eksempel. Og jeg angrer virkelig dypt på at jeg gjorde den tingen, og jeg omvender meg fra dem. Og mange tenker at jeg må be en bønn som det, for at Gud skal kunne tilgi meg, og på en måte for at forbannelsen skal være brutt, eller noe sånt nå, over mitt liv. Og da vil bønnesvaret komme. Og for å være ærlig, jeg har faktisk undervist dette her. At du må be denne, ikke så konkret som dette her som sagt, men at du må be denne bønnen, og hvis du ikke ber denne bønnen, så har på en måte ikke Gud. Det er liksom den bønnen som skal frigjøre deg på en måte. Men kan jeg fortelle en sannhet? Du trenger ikke å be den bønnen. Gud har allerede fridd deg. Og det eneste du trenger å vite, det er at han allerede har gjort det. Du trenger å forny dine tanker om at Gud har allerede frigjort deg fra all forbannelse. Det er ikke noe forbannelse du må bryte over ditt liv.
generationsförbannelse eller något sånt. Vi ska snacka mycket om det faktiskt. Har till och med haft undervisning på det. Generationsförbannelser som man bryter. De var finna ut av om någon I familjen din var frimurer eller kanske var muslim eller något sånt för kanske det var en tipp oldefaren din eller något sånt så du må huska på och för det står I Gamla testamentet att det förbannelsen vill liksom var I av många släkter och så vidare. Så man går tillbaka och prövar finna och bryta förbannelser. Men du vet att när Jesus döde på korset så tog han all förbannelse på sig. Han tog all förbannelse på sig. Det är ingen förbannelse som inte är brutt. Och du bara tränger att se det. Djävulen har egentligen inte något på dig längre. Visst han kommer så kan du bara säga att se på Jesus. Jesus bor I mig. Han har övervant dig. Han har övervant den förbannelsen. Jag är inte under någon förbannelse. Jag är välsignet med all ånden välsignelse I himlen. Det är vad Efesarna säger. Jag är inte förbannet. Jag är välsignet. Så hvis det djävulen är kallt I det gamla I inte gamla testamentet men det står faktiskt I Uppenbaringen så står det faktiskt det att är ett namn på djävulen och detta namnet är kallt anklagaren. Så djävulen är den som anklagar. Och jag vet inte om du upplever det när du ber någon gånger så känner du dig fördömt. Du känner att du inte har bett nok eller du har känt att du kanske inte har bekänt dina synder nok. Du är inte ren nok så Gud vill inte höra dina böner. Och en annan ting också är att den är en del kristna som brukar några skriftsteder ifrån det gamla testamentet som att som man det också på engelska säger stand in the gap eller stå I gapet på något sätt. Och jag har inte förberett akkurat här så nu så jag har inte skrivit det ner. Men det är ett sted som i Gamla testamentet där det står det här att det snackar om att stå I gapet och Gud vill inte höra deras böner han vill komma och helbreda landet deras och så vidare. Visst det rensar det för deras synder och så vidare och bekänner alla deras synder och rensar det för deras synder så vill jag komma och helbreda deras land och jag vill helbreda deras och det snackas om att finna en som kan stå I gapet. Stå I gapet mellan på något människa och Gud på något sätt. Det är det egentligen snackas om. Och låt mig bara säga det här att detta är I det gamla testamentet, detta var för Israel, men det är en ting. Det är för landet Israel. Men en annan ting är att det står att han fann ingen. Men vem är det som står I gapet? Jo, det är Jesus. Jesus kom och stod I gapet för oss. Han som var I det gapet. Så och han renset oss från all vår synd. Han har allerede gjort det. Han har renset oss från all vår synd. Du trenger ikke gå rundt og prøve å finne ut hva du gjorde feil. Du trenger ikke å grave og grave og grave og prøve å finne ut hva slags synd og hva slags forbannelser som over familien din eller noe sånt nå. Bare vit dette her. Hvis du opplever forbannelser, sykdommer eller sånne ting I familien din, bare bekjenn dette her. Gud, du har velsignet meg. Jeg velsignet. Hvis du tenker på det at kanskje jeg har noen forbannelser, så det kanskje det som vil manifestere seg også. Hvis du tenker på den måten. Men hvis du tenker det som sant, om at Gud har velsignet deg. Gud har renset deg fra all din synd, fra all din skam. Han har gjort det allerede. Det Gud, det ferdig. Det it is finished. Det fullbrakt. Du trenger ikke å på en måte stå I gapet på en eller annen måte. Jesus gjorde det for deg. Jesus han sto der, han gjorde det for deg. Og han renset deg fra all din synd. Gud han kjærlighet. Og I det gamle testamentet så de stykkevis og delt. Og loven det viste ikke det sanne bildet av Gud. For loven fortalte oss hele tiden at vi må elske Gud først. Vi må gjøre disse tingene, så vil Gud hjelpe oss, så vil Gud helbrede oss, så vil Gud gjøre det for oss. Så vil Gud elske oss tilbake, da vil Gud tilgi oss. I det gamle testamentet så var det slik at vi måtte elske Gud først. Det var loven. Men I det nye testamentet så handler det om at Jesus har elsket oss først. Det samme med tilgivelse. At Gud har tilgitt oss først. Gud tilgav deg først.
Et nytt bud gir jeg dere. Slik som jeg har elsket dere, elsk hverandre. Det var det nye budet. Hva var det gamle budet? Jo, det var at du må elske Gud av hele ditt hjerte, all din makt, all min kraft og de neste som deg selv. Vet ikke om du tenkte over det. Og noen tenker at ja, men Jesus sa jo det. Ja, men han sier litt senere, et nytt bud gir jeg dere, slik som jeg har elsket dere, elsk hverandre. Gamle testamentet sa, eller nå over loven sa, du må elske andre, du må tilgi andre, så vil jeg tilgi deg. Les også Matteus 6. Det står det veldig svart på hvitt. Hvis ikke du har tilgitt andre menneskers deres overtredelser, så vil ikke min himmelske far tilgi dere. Veldig klart. Hvorfor sier Jesus dette her? Jo, fordi det var under loven. Han snakket om loven. Det var tema hans, var loven. At ingen klarer det. Klarer å fullt ut og tilgi. Men i det nye pakt så handler det om at slik som Gud har tilgitt meg, slik har også slik som jeg har tilgitt, ja, slik som Gud allerede har tilgitt meg, tilgi andre mennesker. Slik Jesus har tilgitt oss, slik skal vi også tilgi andre mennesker. Det er snu på det egentlig. Også i det nye testamentet så holder vi ikke, og det er egentlig å holde på, loven holdt en liste over gale ting. Den sa at du har gjort dette her, du har gjort dette galt. Du har gjort disse tingene galt. Så loven holdt en liste over til alle tingene du har gjort. Og den ser at du fortjener dødsstraff for dem. Det var egentlig det loven sa. Og det er det som er poenget til Jesus i bergprekenen også, i Matteus 5 og 6 og 7. Så er det noe av poenget. Om at vi fortjener det, vi fortjener død. Men så kom Jesus, og han sto der i gapet for oss. Han har tilgitt oss. Vi trengte en som måtte komme og tilgi oss først. Og han gjorde det for oss. Så han holder ikke opp en liste over alle ting vi har gjort lenger. God keeps no record of wrongs. Love keeps no record of wrong. Og vet du at kjærligheten sin, Gud er kjærlighet. Han ikke bare har kjærlighet, men han er kjærlighet. Så er Gud det som 1. Korinther brev snakker om. Så jeg bare ønsker å lese det for deg. At Gud er dette her. Han er kjærlighet. Gud er kjærlighet. Og hvis Gud er kjærlighet, så har han tilgitt deg først. Det er faktisk det faktumet. Gud holder ikke en liste. Hvis ikke Gud hadde tilgitt deg, så holder han en liste over gale ting imot deg. Det onde som har blitt gjort imot den, det holder han opp imot deg. Og det var loven som gjorde det. Ikke Gud. Det var loven som gjorde det. Gud har alltid vært kjærlighet. Han har ikke forandret seg i det gamle testamentet og nye testamentet. Men i det gamle testamentet så har du noe som heter loven. Og det er noe som vi forstår. Om at loven fordømte oss. Loven kom og fordømte oss. Og djevelen brukte på en måte loven og sa at loven egentlig sa at dette er den perfekte standarden. Og det ga innpass til anklagen til å anklage oss hele tiden. Han ønsker å anklage oss dag og natt. Og hvis du prøver å følge loven, så vil han bruke loven imot deg og anklage deg. Men nå har vi en som har oppfylt loven, som heter Jesus Kristus. Han oppfylte loven for oss. Og Gud er hva kjærlighet er. Hvis ikke Gud hadde vært hva kjærlighet er, så ville han fornekte hvem han var. Og noen ganger når jeg leste 1. Korinther 13, så tenkte jeg at dette er på en måte Gud, hva Gud krever av meg. At jeg må gjøre disse tingene. Jeg må være tålmodig. Jeg må være vennlig. Jeg må ikke være misunnelig, og så videre. Og ikke være oppblåst, ikke være hovmodig eller stolt. Og jeg tenkte at dette er på en måte hva Gud krever av meg. Og ofte før, når jeg leste dette her, så følte jeg meg fordømt, rett og slett. Jeg skjønte at jeg nådde ikke opp til dette her. Jeg var ikke alltid vennlig. Noen ganger så ble jeg sint. Noen ganger så var jeg kanskje litt hovmodig eller litt stolt på en måte, på en gal måte. Og jeg vet at jeg var misunnelig av og til. Og noen ganger så søkte jeg mitt eget, var jeg egoistisk. Noen ganger så ble jeg opphisset, og sint og så videre. Og jeg så at jeg klarte ikke å nå opp til dette her.
Men en dag så begynte jeg å skjønne dette her, at Gud han kjærlighet. At Gud dette her. Så hvis Gud dette her, så holder han ikke på det onde imot meg. Så skriver han ikke ned en liste over gale ting jeg har gjort. Så han vennlig. Så han tålmodig imot meg. Så tåler hans kjærlighet alt. Han tror alt, han håper alt, han utholder alt. Denne kjærligheten som Gud har imot meg. Og hvis du snur på det og putter på en måte Gud i stedet for kjærligheten her sånn, så får du kanskje et nytt bilde av hvem Gud er. Det hjelper deg kanskje i ditt Guds bilde. At Gud er tålmodig, han er vennlig, han er ikke misunnelig, Gud han skryter ikke, han er ikke oppblåst, han er ikke overmodig, han er ikke umoralsk på noen måte, han søker ikke sitt eget, holder ikke på det onde, lar seg ikke opphisse og så videre. Han gleder seg ikke over urett, men gleder seg sannhet. Den tåler alt, Gud tåler alt, han tror alt, han tror og tror det beste om deg. Han håper alt, han utholder alt. Det er hva Gud er. Nå har jeg lest hva egentlig kjærligheten er. Og slik er Gud imot deg. Og du vet at når du begynner å se det, så vil du begynne å gjøre disse tingene også. Og en annen ting også, er at du har fått dette her på innsiden av deg. Det er det en del av din nye natur. Når du ble født på ny, så fikk du en ny natur på innsiden, og dette er del av din natur. Du en del av dette her allerede. Du trenger ikke føle deg fordømt. Du kan gjerne studere det. Du bør studere det. Og si at dette her hvem jeg er. Dette er sannhet hvem jeg er. Jeg ikke de gale tingene lenger, for jeg en ny skapning. Det gamle er borte, så alt er blitt nytt. Den gamle skapningen, den var oppblåst, den var ikke tålmodig. Den søkte sitt eget, men den var egoistisk og så videre. Denne syndeskapningen som du hadde, den var det. Men du ikke den lenger. Det ikke din natur lenger. Det ikke din identitet heller. Det ikke din natur, det ikke din identitet. Og det vi trenger å gjøre, det å fornye våre tanker om hvem vi nå er. Og det som mange mennesker glemmer. Og det som djevelen ikke vil at du skal få oppdage. Og jeg har sett det igjen og igjen, at det en ting som djevelen redd for, det at du skal finne ut av hvem Gud virkelig og hvem du er. Og det noe som jeg gjentar i min undervisning til stadighet, egentlig. Så husk det at Gud, han kjærlighet, han hva disse tingene er. Og når vi det, så trenger vi ikke å gå rundt og føle oss fordømt. I 1. Johannes så snakker det om at hvis vårt hjerte fordømmer oss, så vet vi at Gud større enn våre hjerter, og han vet alle ting. Og mine venner, hvis vårt hjerte ikke fordømmer oss, så har vi frimodighet innenfor Gud. Og vi må forstå det at Gud kjærlighet. Og det mange som har mistet sin frimodighet i bønn. Nettopp fordi de tenker at vi har ikke gjort alle ting rett. Jeg må gjøre allting rett først. Jeg må bekjenne alle mine synder først. Hvis jeg bare bekjent alle mine synder, da vil Gud høre mine bønner. Men det ikke slik. Gud større enn ditt hjerte. Hvis ditt hjerte fordømmer deg, så Gud større enn ditt hjerte. Og hvis vårt hjerte ikke fordømmer oss lenger, så har vi frimodighet innenfor Gud. Og det kanskje derfor du ikke har opplevd bønnesvar noen ganger. Kanskje de oftest egentlig ikke opplevd bønnesvar, fordi ditt hjerte egentlig rett og slett har fordømt deg. Og hvis ditt hjerte fordømmer deg, så er du på en måte litt redd for Gud. Du går ikke og søker Gud. Hvis du for eksempel har gjort en synd eller gjort noe galt, så løper du heller vekk fra Gud. Du søker ikke til Gud. Men hvis hjertet ikke fordømmer deg, så vil du søke Gud. Så vil du løpe til ham. Ikke vekk fra ham. Og det det som mange mennesker har gjort feil. De har løpt vekk fra Gud. De tenker at Gud fordømmer meg nå. Gud ikke glad i meg nå. Jeg har gjort denne synden. Jeg har gjort den og denne tingen. Så mitt hjerte fordømmer meg, og jeg gjemmer meg for Gud. Slik som Adam og Eva gjorde når de gjorde en synd. Så gjemte de seg for Gud. Og det det vi gjør kanskje av og til, og det det som egentlig kanskje hindrer vårt bønnesvar. Fordi vi ikke har frimodighet innenfor Gud. Vi går og gjemmer oss for Gud i stedet for, og tenker at Gud vil ikke høre meg nå. Vi mister tro på at våre bønner har en effekt. Og jeg var en person som tenkte det, at ja, andre mennesker, Gud, hører andre menneskers bønner. For de er litt mer hellige enn meg, må det være.
speciellt hvis det en predikant eller en ledare eller sånt så så må Gud hører dem deres bønner. For de har sikkert fått det til. De sikkert hellige, mer hellige meg I hvert fall. Jeg visste mitt eget hjerte, så jeg følte meg fordømt ofte. Fordi jeg visste at ikke jeg fikk det til. Og jeg trodde det at jeg måtte gjøre alle tingene, måtte bekjenne alle mine synder, måtte gjøre alle disse tingene, så ville Gud høre meg. Men det ikke sannheten. Du kan ha frimodighet innenfor Gud. Gud større enn ditt hjerte. Og du kan ha frimodighet innenfor Gud, uansett. Han din far. Og jeg har, du vet at jeg har tre døtre nå, og de gjør ikke alle ting rett. Men jeg glad I dem allikevel. De mine døtre. Og jeg gir dem ting allikevel. Hvis de ber dem om noe, så gir dem det allikevel. Hvis det viktige ting, så gir dem det allikevel. Det ikke sånn at jeg holder det tilbake. Nei, du får ikke lov til å gå på skolen I dag, eller jeg betaler ikke skolen din, eller noe sånt. Når jeg bor I Thailand, så må vi betale for skolen. Men jeg sier ikke de tingene, fordi jeg elsker mine døtre. Og jeg ønsker det beste for dem. Og noen ganger så oppfører de seg kanskje ikke som de burde, men allikevel så jeg glad I dem. Og jeg ønsker dem det beste, jeg ønsker å gi dem det beste allikevel. Og mine døtre har frimodighet til å spørre om ting allikevel. For de vet at jeg glad I dem. Derfor så kommer de til meg og spør om ting allikevel. Selv om jeg noen ganger kanskje kan bli sint eller sånne ting, så vet jeg allikevel at de... Og jeg ikke en 100% totalt lik I Guds oppførsel I alle ting ennå. Jeg har ikke blitt fornyet I mine tanker 100% ennå. Noen ganger så reagerer jeg kanskje med sinne fremdeles. Men jeg har blitt mye bedre enn det jeg var før. Jeg har begynt å forstå hvem jeg var. Så jeg har med åndens frukter og det med kjærligheten også, har jeg sett I mitt eget liv at jeg har levd dem ut mye mer. For jeg begynner å forstå at dette en del av meg, at de negative tingene ikke en del av meg lenger. Jeg trenger ikke å feilsøke og finne ut hva jeg ikke Jeg bare trenger å finne ut hvem jeg Og det vil forandre på ting. Det vil gjøre at jeg lever I åpenhet. Det vil gjøre at jeg faktisk til og med bekjenner mine synder. Og jeg sier ikke, jeg ikke en person som går imot det med bekjennelse av synder. Spesielt ikke imot hverandre, hvis du har gjort noe synd, hvis du har gjort noe galt mot min kone. Så ønsker jeg å gjøre opp med min kone, og forsones med min kone. Og det en veldig viktig del. Det en veldig viktig ting. Forsoning en viktig ting, fremdeles. Og bekjennelse av synder også. I Jakob så snakkes det om det. Bekjenn syndene for hverandre, for at det kan bli helbredet. Og jeg tror at det har noe med medmenneskelig forhold å gjøre. Også. At vårt forhold kan bli helbredet hvis vi bekjenner syndere for hverandre. Så vil vi bli gjenopprettet. Og forsonet. Og jeg har ikke tid til å gå inn på dette her nå, men jeg tror at det faktisk har noe med det å gjøre. Og så det sunt å bekjenne, du trenger ikke å bekjenne alle ting til hverandre. Det ikke sånn at Gud, I forhold til Gud, så på en måte Gud har tillit deg allerede. Men I forhold til andre mennesker, så kan det være sunt å gå og be om tilgivelse hvis du vet at du har gjort noe galt imot den personen. Hvis du ikke vet, så det av og til så det vist du ikke si for mye. Og jeg har ikke tid til å gå inn på dette her, så jeg skal ikke gå inn på det. Men jeg ikke imot bekjennelse av synd. Selv ikke inn overfor Gud. Og for du noen ganger så trenger du å erkjenne at du har gjort noe galt. Og du erkjenner at du har tenkt på en gal måte. Du trenger den erkjennelsen. Og den veldig viktig. For du kan ikke gjøre noe hvis du går I den samme fella igjen og igjen og igjen. Så vil du oppleve de samme konsekvensene igjen og igjen. Hvis du gjør en synd, så det en konsekvens av det. Ikke det at Gud vil straffe deg, men for eksempel hvis du kjederøyker, for eksempel, så har det en effekt på din helse. Det bare et eksempel. Men det vil ha en effekt. Det en gale ting som du gjør vil ha en effekt på deg. Og hvis du ikke omvender deg, hvis du ikke, og det handler om omvendelse, så handler det om å forny dine tanker. Tenke på en ny måte. Forandre dine tanker. Snu om med dine tanker. Og hvis du ikke gjør det, og hvis du ikke erkjenner, så vil du bare gå I den samme fella igjen, og du vil ligge under for den synden. Denne synden vil være din slave. Eller du vil være slave under den synden, mener jeg. Du vil være slave under den synden.
Så lenge du ikke ser det, og så lenge du ikke erkjenner det. Hvis du erkjenner det og ser det, så kan du gjøre noe med det. Og da kan du løpe til Gud og si at Gud, hjelp meg. Hjelp meg til å, jeg vet at du allerede har overvunnet denne synden, og du har overvunnet dette her. Hjelp meg også til å se den seieren som du har vunnet allerede. Og hjelp meg til å leve i den. Og la meg bare si dette her også, at du må ikke bekjenne alle dine synder som du har gjort overfor Gud, for at Gud skal kunne tilgi deg. Og noen tenker, drar frem 1. Johannes, og jeg har ikke tid til å gå der i dag. Men noen trekker frem 1. Johannes 1:10. Og la meg bare veldig kort si at Johannes brev, det var skrevet til personer som ikke erkjente synd i det hele tatt. De trodde at det ikke var noe som het synd. Det var gnostikere som ikke trodde at det var noe som het synd. Så det er viktig med å erkjenne at ja, det er noe som heter synd. Det er faktisk en makt, og det er noe som heter synd. Og det er en viktig erkjennelse fremdeles, så jeg fremdeles tror på det. Men det er også viktig at du vet at Jesus har vunnet seier over synd. Og ikke bare det. Men du vant seier med han. Og du er død til synd. Og det vil si at synd ikke har noen mer lenger makt over deg. Les Romerne 6. Synd har ikke lenger noen makt over deg. For du er død til synd. Og det er det du trenger å se. Det er det du trenger å regne deg død til synd. Du trenger å forny dine tanker rundt at du er død til synd. Det er det eneste du trenger. Jeg har mye som jeg egentlig gjerne skulle ha sagt til deg. Men husk dette her i hvert fall. At Gud har tilgitt deg først. Og Gud, han har ikke en liste over alle tingene som du må bekjenne før han kan tilgi deg. Han har tilgitt allerede. Han har tilgitt deg først. Men jeg ønsker bare å ta med dette helt til slutt. I denne undervisningen i dag. Jeg vet at den blir litt lang i dag. Men følg med meg helt til slutten her nå. Fordi jeg vet som sagt at det er veldig mange frustrerte kristne. Og som jeg begynte med. Det er kanskje mange kristne som har gitt opp litt kristenlivet sitt. Og kanskje fordi de har hatt dårlige erfaringer med andre kristne. Og kanskje de har hatt problemer med andre kristne. De har hatt dårlige erfaringer med andre kristne. Kanskje til og med vært ledere som har såret dem. Kanskje vært ledere som har funnet feil ved dem og fordømt dem. Og sagt negative ting om dem. Eller til dem og om dem. Og i mitt eget liv så har jeg opplevd det. Og på en måte så påvirker det deg i ditt gudsbilde også. Fordi ofte så ser vi litt på ledere som på en måte litt sånn indirekte, så er ledere og kanskje også fedre egentlig, fedre og mødre, far og mor for eksempel, også ledere egentlig. Jeg er en leder for min familie. Så ledere er på en måte, så representerer de litt Gud på en måte, uten at vi direkte ser det alltid. Og som sagt også far og mor, på en måte, de, kanskje spesielt en far. Hvis mange har et negativt erfaring med en far, så er det ofte at de overfører dette bildet over på Gud. Og det samme med ledere også. At mange de ser kanskje på ledere og Gud på litt på samme måte, at Gud må være sånn. Siden lederen var sånn, så var på en måte Gud sånn. Og ofte så kobler vi de tingene litt sammen. Og uten at jeg har sett det selv, så har jeg sett at det påvirket meg på noen måter. Jeg har levd i 50 år, og jeg har hatt en del erfaring med forskjellige ledere. Jeg har selv vært en leder, og jeg er selv fremdeles en leder. Og jeg har hatt forskjellige erfaringer. Og når jeg ser tilbake igjen på noen av de erfaringene som jeg har hatt, så har jeg sett at noe av det har faktisk påvirket mitt gudsbilde. Og til og med på en sånn måte at jeg noen ganger, i noen tilfeller, har vært nærmest litt apatisk. I kristenlivet mitt. Fordi jeg føler at Gud har vært litt på samme måte som den lederen har vært. For eksempel dette her med å finne feil. Jeg har vært borte ledere som har vært veldig fokusert på å finne feil. Hva jeg gjorde feil, for eksempel. Hva jeg gjorde galt. Jeg ledet en tjeneste, og jeg hadde en leder over meg igjen også. Og han var veldig opptatt på å finne ut hva jeg gjorde feil. Og prøve å finne ut av det. Han snakket med andre mennesker og så videre. Og andre som jeg ledet også. Og prøve å finne ut om jeg gjorde feil. Og det har vært også andre ledere som har prøvd å finne feil. Og selvfølgelig så finner man alltid noe feil.
Det ikke så veldig vanskelig, hvis du prøver å finne feil med hverandre, så det ikke så vanskelig å finne feil med hverandre, egentlig. Men disse lederne de fant ikke ned i de store syndene og disse tingene, men noen ganger så føler vi at Gud på samme måte. Gud prøver hele tiden å finne feil med oss. Det holder en liste, han skriver på en måte, han har en liste, han prøver å skrive ned de feil tingene vi har gjort. Og kanskje du har hatt den erfaringen også som jeg har hatt med ledere, som har vært veldig opptatt med å finne feil. Hva du gjør feil, hva du ikke gjør riktig, men hva du gjør feil. Og prøve å korrigere hva du gjør feil. Og være veldig fokusert på det. Men du vet at det ikke Guds fokus. Og bare vite også at de lederne, de har heller ikke representert Gud i de tilfellene. Hvis de har holdt en liste og prøvd å finne feil med deg, og så videre, så har ikke de representert Gud i de tilfellene. Jeg sier ikke at de er helt på jordet men de har ikke representert Gud. Slik Gud er. For Gud holder ikke en liste over gale ting som du har gjort. Keep no records of wrong. Som det står på det engelske NIV. Han holder ikke, holder ikke på det onde, eller han holder ikke en liste over onde ting som du har gjort. Han prøver ikke å finne, Gud prøver ikke å finne feil med deg heller. Og jeg vil også si dette her, at en av de grunnene til at jeg følte meg litt passiv i en periode også, var at du på en måte holdt dette her litt opp imot dem også. Og det er viktig at vi ikke holder en liste opp imot gale ting, imot hva de har gjort imot oss også. Det er også veldig viktig. Noen ganger så kan vi begynne å gjøre det også. Fordi de har gjort det imot oss, så er det lett at vi begynner å gjøre det samme mot dem. Vi gjør det nesten automatisk uten at vi tenker over det noen ganger. Det samme som de har gjort mot oss, det gjør vi mot dem. Du vet at Bibelen sier noe annet, ikke sant? Hvis noen slår deg i ansiktet, så snur det andre kinnet til. Men vi er veldig lett for å gjøre det. Og vi er også lett for å gjøre og overføre det på Gud, som sagt. Men vi er lett for å holde opp de gale tingene som de har gjort mot oss. Vi holder også det opp mot dem. Og det hindrer oss ofte i vår frimodighet i bønn også. Og det påvirker oss på mange måter. Så vi trenger det også hvis vi har opplevd dette her. Hvis vi har opplevd at noen har såret oss, så trenger vi også å tilgi dem. Slik som Gud har tilgitt oss, la oss tilgi dem. Så jeg vil oppfordre deg til å gi slipp på det. Gi slipp på det som de har gjort mot deg. Bare vite at det var ikke, de representerte ikke Gud. Tilgi dem. De har kanskje problemer selv med å få det rette bildet av Gud. Kanskje ikke de selv har det rette bildet av Gud. Kanskje de selv sliter. Så, og de selv har dette bildet at Gud holder en liste over gale ting. Keep a record of wrong. Men bare vite at det her, Gud er ikke slik. Og gi slipp på det, slik som Gud har tilgitt oss. Slik som Gud har tilgitt deg. Alle dine synder. Tilgi også de andres, deres synder. Som de har gjort imot deg. For utilgivelse, det vil på en måte spise deg på innsiden. Så jeg vil oppfordre deg til det. Helt til slutt i dag også. Ikke hold en liste opp imot alle ting som andre har gjort imot deg heller. Gi slipp på det. Og bare vite dette her, at Gud elsker deg. Om du snakker ikke om å gjøre ting perfekt heller. Gud, han elsker deg, uansett. Og uansett om du ikke klarer å tilgi perfekt, så elsker Gud deg likevel. Men gi slipp på bitterheten, for bitterheten vil spise deg på innsiden. Og Gud ønsker ikke at du skal bli spist opp av bitterhet. Det er en gift på innsiden. Det er en som sa dette her, at å ikke tilgi deg, det er å spise selv gift. Og vente på at den andre personen skal dø. Og det er på en måte litt beskrivende. Så gi slipp på det som andre mennesker har gjort imot deg. Gi slipp på det. Og jeg trenger å minne meg selv om det. Og jeg minner deg også om det. Gi slipp på det. Ikke hold det opp imot dem lenger heller. Så men husk at det her er til slutt. Gud, han elsker deg. Og han holder ikke på det onde. Han skriver ikke ned en liste over alle de gale tingene som du har gjort i ditt liv. Gud, han er god. Han elsker deg. Han vil det beste for deg. Han er for deg. Han har tilgitt deg. Så tilgitt til de andre. Han har elsket deg først. Derfor kan du elske han tilbake.
å gi slipp på en bitterhet. Og vite at Gud han ønsker å besvare dine bønner. Gud ønsker det, og jeg har sett i mitt eget liv hvordan Gud på mirakuløs vis har besvart mine bønner. Og noen ganger så svarer Gud fort, og andre ganger så svarer han sent. Føler vi i hvert fall. Og noen ganger er det fordi vi ikke er klare, eller ofte er det faktisk fordi andre mennesker er involvert også. Jeg mener, hvis du ber om en kone eller en mann, så er det andre mennesker involvert. Men det er ikke sikkert at den andre personen er klar ennå. Og Gud kanskje venter på det. Eller venter på en som er klar for deg. Og det er et vitnesbyrd som jeg har også. Gud gitt meg en fantastisk kone. Men det tok ganske mange år før jeg så det bønnesvaret oppfylt. Så, og det er kanskje en annen undervisning som jeg kommer til å ha en gang her om dette med bønn faktisk. Jeg ønsker å snakke litt mer om det. For det har vært en periode i mitt liv der jeg på en måte følt at bønn har vært litt fjernt, eller bønn har på en måte det er på en måte jeg har ikke hatt så mye frimodighet i det, egentlig. Men de siste par årene, så har jeg sett så mange, mange ganger hvordan Gud har bare grepet inn. Han har gjort mirakler, han har gjort under. Og jeg har mange eksempler på det. Og kanskje jeg skal prøve å dele noe av det en annen gang med deg. Hva Gud har virkelig har gjort i mitt liv. Hvordan konkret Gud har svart meg på så mange områder. Og selv den siste måneden så har jeg sett hvor konkret Gud har svart på bønn. Så vær frimodig. Bare vit at Gud er for deg. Han er ikke imot deg. Han ønsker å besvare dine bønner. Han ønsker å høre din bønn. Så ikke gi opp. Ikke føl deg fordømt. Ikke gå grav i synder og så videre. Men bare vit at Gud han har hørt deg. Gud, vær frimodig. Gå frimodig framfor Gud. For han har hørt dine bønner. Han hører på deg. Han ønsker å besvare dem. Og noen ganger så vet vi ikke hvorfor alltid at det ikke skjer med en gang. Og noen ganger så skjer det med en gang. For meg skjedde det veldig fort ganske nylig. Vi ba om et visum for min kones søster. Og det så helt umulig ut at vi skulle få det på en lørdag. Men jeg ba Gud på fredag, så fredag ettermiddag, så fikk jeg den beskjeden at vi var ikke sikre at vi fikk visum og så videre. Min kone og søster og men jeg bare ba dette her, Gud gi oss et mirakel, og jeg fortsatte med å be om det, og jeg fortsatte med å takke Gud om et mirakel, takk for at du vil gi oss et mirakel i morgen, og det kom tanker, masse tanker, så at nei, det er umulig, det er en lørdag og så videre, det kan ikke skje. Men på lørdag ettermiddag så kom visummet på en mirakeløst vis. Og jeg har sett det igjen gang etter gang. Og hvordan Gud besvarer bønn. Så jeg vil bare oppmuntre deg med det til slutt. Og si at Gud hører dine bønner. Han har hørt deg. Og bare vær frimodig. Frimodig innenfor Gud. Ha frimodighet innenfor Gud. For Gud er god. Han er kjærlighet. Han er for deg. Han elsker deg. Og han er hva 1. Korinter brev 13 er. Han er kjærligheten. Han er tålmodig med deg. Og han holder ikke en liste opp imot gale ting. Gud, han fordømmer deg ikke. Det er ingen fordømmelse for dem som er Jesus Kristus. Så var det jeg hadde for deg i dag. Og bare husk dette her også, at hvis du skulle ønske å støtte meg og den tjenesten som jeg gjør på nettet, og her ute som jeg jobber i Nord-Thailand, så føler jeg fri til å gjøre det. Hvis du skulle ønske å støtte meg og min familie, så bruk Vips på 990-354, 990-354, eller det kontonummeret som du finner på mine websider, bibelundervisning.com. Og sjekk også ut mine podcast på Spotify og på iTunes, så gjør gjerne det. Så for det jeg hadde for deg i dag, så Gud velsigne deg, og ha fortsatt en velsignet dag.